Jeg et politisk menneske. Det, altså for min del, det å sove politisk, og det å være våkne politisk. Alle de mulighetene jeg har, både til å være, skal være homofil, eller om jeg skal være prest, eller aktivist, det basert på rettigheter vi har I det landet her, som noen har kjempet frem. Derfor så jeg et politisk vesen, selv når jeg søv, for jeg søv trygt, fordi jeg opplever å være trygg når jeg bor I Oslo, bor I Norge. Derfor så det å sove å være politisk. Jeg en engasjert type, som jeg drives veldig av nysgjerrigheten min. Et av de mest spennende bandene, eller kallet en bevegelse, det jeg egentlig tenker at det var Refugees Welcome. Jeg kom inn og ble en del av den Oslo-bevegelsen I første omgang, da, og jobbet med både mottak og organisering og distribusjon av klær og sko og hygieneartikler til de som sto I kø på tøyen. Så det har vært en veldig... Det har endret mitt forhold til Oslo. Jeg nesten har lyst til å si radikalt. Fordi plutselig så ble jo også Oslo den bygda som bare trådte når det trengs. Man får jo det. Det jo et sånn hovedstadskompleks, har jeg lyst til å si. Det vil jo sikkert høres litt arrogant ut for folk som ikke bor her, når jeg legger de jordene I munnen på dem. Men Refugees Welcome ble nettopp en sånn erfaring av at her var det faktisk mennesker på gata som ikke hadde klær, ikke hadde mat, som trengte at vi stilte opp I det øyeblikket. Og så gjorde folk det. Det finnes så mange flinke folk som kan så mye der ute, som jeg nysgjerrig på. Og det var jo den spede begynnelsen på det som da ble YouTube-kanalen, som også bærer mitt navn, Petter Dille. Hvor jeg I starten skypet med folk som kunne ting. De første episoden var jo med for eksempel varaordfører Kamshaini Gunaratnam I varaordfører I Oslo, hvor vi snakket om netthets, spesielt blant minoritetskvinner. Så det, jeg synes det spennende å se hva sosiale medier kan gjøre. Og bruker selvfølgelig også litt av tiden min som prest på å prøve å profilere både det, lokalkirka, rett og slett. Så, hvem vi, hva gjør vi, hva skjer? Men jeg møter jo folk hele tiden som mener at jeg ikke burde være prest. Jeg har jo studert med folk som mener at jeg ikke burde være prest. Jeg tror kanskje den som utfordret meg tydeligst var biskopen I Nidaros. Som med sånne jevne mellomrom spurte meg, du skal ikke bli prest da? Så jeg, nei, det skal jeg ikke. Det kan andre bli. Så for min del så opplevde jeg det som et såpass stort konflikt da, mellom det å selv være homofil og det å skulle bli prest. Så da tenkte jeg at det kan jeg slippe. Men så slapp jo ikke den tanken. Og så tenkte jeg, hvis da jeg skal bli prest, og det en 6 år lang utdanning, så det noe jeg tar den. 1 år ga jeg meg selv, 2011. Og I løpet av det året så landet veldig mange av de tankene rundt det, at liksom, jo, men det jo det her jeg skal gjøre. Selvfølgelig skal jeg jobbe I kirka. Så etter det så jeg meg ikke tilbake. Nei, altså mitt nyttårsforsett da, det har jo vært å ikke være så opptatt av Sylvi Listhaug. Og det ikke konstruktivt, fordi det ikke noe vits I å gå etter hun som enkelpolitiker, fordi hun står jo for en politikk som regjeringen støtter. Ja, og så har jeg en evig intensjon om å gå oftere på Bikram-yoga. Det begynte jeg med mens jeg bodde I New York, og det elsker jeg. Det peeling for hjernen. Det liksom, du får liksom skvist ut enhver celle som har kastet bort tid på Sylvi Listhaug I løpet av uka. Det forsvinner når du sitter her I et alt for varmt rom med alt for lite klær, med masse mennesker du ikke vet hvem. Åh, namaste, ass.